Hva er egentlig forskjellen på bolig og blomster? Hei, jeg heter Marie, dette er Tid for tall, og ja, jeg vet godt hva forskjellen er, men jeg tenkte jeg skulle bruke bolig og blomster for å forklare hvorfor bolig er en vare som er spesielt dårlig å la reguleres av et marked. Fordi det som er spesielt med bolig er at alle trenger det. Blomster er koselig, men hvis du ikke har råd til det, så overlever du. Det andre spesielle med bolig er at vi stort sett kjøper det for penger vi ikke har. Blomster og de fleste andre varer kjøper jo med penger vi har, og det betyr at hvis vi ikke har noen penger, så lar vi være å kjøpe det. Men bolig er jo ofte lånefinansiert, og det betyr både at kostnaden på bolig trenger ikke nødvendigvis å henge sammen med den inntekten vi har her og nå. Det betyr også at vi skal betale over boligen på lang tid. Og det betyr at inntekten vi kommer til å få i fremtiden, den påvirker også hvor lett det er å betjene boliglånet vårt. Og også ting som renter, som vi har fått smertelig erfare her i Norge, det kan endre seg i løpet av den tiden vi bruker på å betale for boligen vårt. Det at bolig har så langt tidsperspektiv, det tar ofte 20-25 år å betale ned et boliglån, det gjør også at når vi kjøper bolig, så forventer vi mange ting om fremtiden. Vi forventer for eksempel at boligprisene skal vokse. Og det gjør også dem som bygger og investerer i bolig. Og dette er typiske ingredienser i en cocktail som heter boble. Altså at priser øker og øker og øker og øker til en kunstig boble. Og når en sånn kunstig boble sprekker, så går det veldig hardt utover alle sammen. Det var det som skjedde med boligmarkedet i USA, som utløste finanskrisen. Så hvis for eksempel det skulle skje noe dramatisk med norsk økonomi, arbeidsledigheten skulle øke, så kan de få en negativ spiral, der folk ikke klarer å betale lånene sine, der de skal selge boligene, men det er så mange andre som skal selge at boligprisene går ned, da får du en boble som sprekker. Og frem til det eventuelt skjer, så får du boligpriser som rett og slett vokser ut av hendene på folk. Og det er sånn det har vært i Norge de siste 30 årene. Vi har et boligmarked der marked står i høysetet. Det er markedet som regulere eller da ikke regulere både boligbygging og prisene. Og det gjør at vi i Norge nå bruker mye større del av inntekten vår på å bo enn vi gjorde før, fordi prisene på bolig har økt mye mer enn andre priser, og også mye mer enn inntekten vår. Og det her er jo grunnen til at Rødt har lyst til å ta boligpolitikken tilbake. Fordi bolig er en vare som det er spesielt dårlig å ha marked for. Og boligpolitikken til Rødt, den kan du dele i to bolker. Det ene handler om dem som i dag leier bolig. Det er stadig flere, fordi det er stadig vanskeligere å kjøpe en bolig. Det er 1 million nordmenn som leier bolig i dag. Halvparten av dem er såkalt langtidsleiere. Det er ikke studenter som skal leie en kort stund, men det er folk som skal leie deler eller kanskje hele livet sitt. I dag har leietakere alt for få rettigheter, både når det gjelder kvalitet på boligen, der vil Rødt ha et boligtilsyn, men også når det gjelder rettigheter for ikke å bli kastet ut, måtte flytte rundt gang på gang på gang, og sist men ikke minst prisene. Rødt vil regulere prisveksten og prisene på utleiebolig. Og den andre bolken handler om eieboliger. Fordi det er ingen grunn for at vi ikke kan bygge boligene våre på en annen måte. Både i Oslo og andre storbyer så står det store tomter ledig, der kommersielle utbyggere ikke har lyst til å bygge ut, fordi de ikke kommer til å tjene nok. De forventer ikke å få høy nok avkastning på investeringer, og da lar de tomtene stå ubebygd. Der burde heller stat og kommune gått inn, bygd boliger, ikke for å tjene på investeringene, men for at folk skal få et sted å bo. Du kan kalle det en ikke-kommersiell eiesektor, du kan kalle det tredje boligsektor, du kan kalle det allmennboliger. De fleste siviliserte land har faktisk en sånn del av boligsektoren sin, som nettopp ikke er kommersiell.